I Romerbrevet så står det å snakke om at vi skal leve i ånden, for da døde vi kjødets gjerninger. Bibelen snakker vi om dette med å vandre i ånden og leve i ånden, og ikke fullføre kjødets lyster. Det er jo sånn at vi lever i en kropp, og den kroppen den kalles gjerne for kjødet, og den har også tilknyttet seg en del negative ting i vår sjel, i vårt sinn, som handler om på det mentale planet, som også er synd. Så det er ikke bare fysiske ting som er synd, men det er også mentale ting. Misunnelse og begjær og hat og bitterhet og uforsonlighet og så videre, som kanskje er enda verre enn fysiske synder. Men ved å vandre i ånden så kan vi seire over dette. Da kan vi døde disse tingene, kjødets gjerninger. Og hvordan vandrer vi i ånden da? Jo, det står at vi skal bli i ham, sant? Hver den som blir i ham synder, det står det i vers 6. Så hvis du blir i Herren, så synder du ikke. Ja, hvordan kan jeg bli i Han da? Jo, Jesus er ordet. Sant? Mediter på Guds ord, dag og natt, står det. Hvis du blir i Han, så tilber du Herren. Du gir akt på Herren på alle dine veier. Du legger alt foran Han i bønn og takker Han for alt som skjer, og takker Han for at Han er med deg alltid. Jesus har jo sagt at jeg er med deg alltid, alle dager inn til verdens ende. Så du kan faktisk være i Han, ha et åndelig fellesskap med Herren. Og det som er veldig viktig, det er å vite at du er en ny skapning i Kristus Jesus. Du er født på ny, innvendig i deg. Og det er dette mennesket som Johannes skriver om. Den som er født på ny, den har et liv i seg. Din ånd er født på ny ifra å være full av mørke og djevelens krefter, så har du fått tatt ut det steinhjerte og fått satt i et kjøtthjerte, og det hjertet der det har fått Guds liv, Guds natur i seg. Du har blitt et Guds barn, som far, som sønn. Så inni deg så har du blitt lik Jesus. Du er erklært rettferdig og himmelverdig bare på grunn av nåde, så det kviler ikke på gjerninger. Men det er dette som er så interessant med Guds ord. Det er som et tveegget sverd. Det er en balanse også her, sant? Gud vet at han må refse oss av og til, riste litt i oss for at han skal stramme oss opp og ikke bare vandre i kjøttet. Så det er ganske tøffe tak dette her, men det står at hver den som er født av Gud, i vers 9, gjør ikke synd. For hans sæd, altså Guds sæd, blir i ham. Og hva er Guds sæd? Jo, det er Guds ord. Det er Bibelens ord som er Guds sæd. Og det står at han kan ikke synde, for han er født av Gud. Her er det snakk om altså at din ånd, ditt indre menneske, det er det som er født av Gud, sant? Jesus sa jo det at hvis ikke du blir født på ny, så kan ikke du komme inn i Guds rike. Og så sier Jesus videre i Johannes kapittel 3, så sier Jesus at det som er født av kjødet, det er kjød. Men det som er født av Gud, det er ånd. Det som er født av ånden, det er ånd. Sant? Sånn at din ånd kan ikke synde. Derfor er det viktig at din ånd setter seg i førersetet i livet ditt. Og det gjør du ved å tilføre ånden, Guds ord og fellesskapet med Faderen og Sønnen og Den Hellige Ånd. Halleluja. Så går vi til vers 10 og et nytt avsnitt. Dette avsnittet har en overskrift som heter «Kjærligheten kjennetegn på det nye livet». Fra vers 10 går vi inn i teksten. Ved dette er Guds barn og djevelens barn åpenbare. Hver den som ikke gjør rettferdighet, er ikke av Gud, heller ikke den som ikke elsker sin bror. For dette er det budskapet dere hørte fra begynnelsen, at vi skal elske hverandre. Ikke som Kain, som var av den onde og drepte sin bror. Og hvorfor drepte han ham? Fordi gjerningene hans var onde. Men hans brors gjerninger var rettferdige. Undrer dere ikke, mine brødre, om verden hater dere. Vi vet at vi har gått over fra døden til livet, for vi elsker brødrene. Den som ikke elsker sin bror, blir i døden. Hver den som hater sin bror, er en morder. Og dere vet at ingen morder har evig liv værende i seg. Ja, kjennetegn på det nye livet, kjærligheten. Dette budet, dette budskapet som vi skal holde, det er altså at vi skal elske hverandre, ikke sant? Guds barn blir åpenbare, altså det er tydelig hvem som er Guds barn. Det er de som gjør rettferdighet, sant? Og djevelens barn blir også tydelige, det er de som ikke gjør rettferdighet. I vers 13 står det: «Under dere ikke, mine brødre, om verden hater dere.» Hvis at du føler at folk hater deg fordi at du følger Jesus og tror på Bibelen, så kan jeg fortelle deg og oppmuntre deg med at da er det verden som hater deg. Men så sier du, sånn som jeg også har opplevd, at ja, men det er jo de i menighetene, det er jo de i kirken som hater meg, det er de som kaller seg kristne, så hater meg. Og de hater meg på grunn av Guds ord. De hater meg på grunn av at jeg tar Bibelen seriøst. De sier at jeg er alt for fanatisk, og så videre, og så videre. Ja, men da er det jo verden, sant? Da er jo de av verden, da er ikke de frelst. Da er ikke de født på ny, da har ikke de Kristi ånd. Det er derfor de hater deg. Verden har kommet inn i menigheten, og menigheten har gått inn i verden, sant? De har gått i kompaniskap. Menigheten er fulle av verdslige mennesker, og disse menneskene går med gjerne kors rundt halsen og kaller seg kristne, men de er fulle av denne verdens ånd, som er djevelens ånd. Derfor så hater de deg. Og det skal ikke du undre deg over, om verden hater deg. Så står det her: vi vet at vi har gått over fra døden til livet, for vi elsker brødrene. Kjenner du en ufattelig glede og en herlighet når du kommer sammen med visse mennesker som brenner for Jesus, og som brenner for Bibelen, og som er fulle av Guds herlighet? Kjenner du at du elsker disse menneskene som ikke har sitt eget liv kjært inn til døden, sant? De strider for Guds ord, men de strider i kjærlighet. Jeg kjenner i hvert fall det, at jeg har en enorm kjærlighet og glede i fellesskap med den slags mennesker. Og hvis du hater din bror, så er du en morder. Tenk det, du. Selv om ikke du fysisk har drept noen, så er du en morder i Guds øyne. Og da har du ikke evig liv i deg. Vi går nå til kapittel 3, vers 16 i 1. Johannes brev. Og der er det et nytt avsnitt som har fått overskrift fra oversetterne, der det står «Kjærlighetens virksomhet». Så går vi inn i teksten. «På dette har vi lært Guds kjærlighet å kjenne, at han ga sitt liv for oss. Også vi skylder å gi våre liv for brødrene. Men hver den som har denne verdens goder, og ser sin bror i nød, og lukker sitt hjerte for ham, hvordan kan Guds kjærlighet bli i ham? Mine barn, la oss ikke elske med ord eller med tunge, men i gjerning og i sannhet. Og på dette vet vi at vi er av sannheten, og skal slå våre hjerter til ro framfor ham. For dersom vårt hjerte fordømmer oss, er Gud større enn vårt hjerte, og kjenner alt. Elskede, hvis vårt hjerte ikke fordømmer oss, har vi frimodighet for Gud, og hva vi enn ber om, det får vi fra ham, for vi holder hans bud, og gjør de ting som er til behag for ham. Og dette er hans bud, at vi skal tro på hans sønns Jesu Kristi navn, og elske hverandre, slik han ga oss bud om. Og den som holder hans bud, blir i ham, og han blir i ham. Og på dette kjenner vi at han blir i oss, av den ånd som han har gitt oss.»